jeg veldig fan av tidligsnø og muligheten til å få gå på det, og så må man liksom bare passe på at man balanserer det riktig og ikke blir alt for mye, men for det blir en lang vinter, man skal jo tross alt ikke gå lei av å gå på ski, men jeg tror det at det nå kommer så tidlig som 24. oktober, det er og så lang løypa som er, og jeg mener jeg leste at det var 6,5 kilometer, og det er klart at det er ganske stor forskjell på 6,5 kilometer og 1 kilometer som du kan gå andre plasser når de legger ut. Det, jeg tror det er en fantastisk måte å bli en bedre skiløper på, for det er så tekniske øvelser. Du kan være flere som går sammen og gjør forskjellige ting, og da blir du bedre og tar steg. Så i hvert fall det som jeg må si at jeg er veldig glad i å høre at det legges rette for at man kan jobbe med teknikk, og at man har muligheter til å få bedre balanse og sånne ting. Velkommen til Trysil og langrennsåpning den 24. oktober.